God morgen alle sammen. I dag er det jeg som skal ha morgensamling. I dag er det onsdag. Håper dere har sovet godt alle sammen. Jeg er litt halvtrøtt, men vi klarer å gjennomføre en morgensamling selv om man kanskje skulle gjerne ha sovet mye, mye, mye lenger. Det viktigste du gjør i dag, det er å like, eller skulle man sagt, subscribe, eller hva det heter for noe, med tomler opp og hjerter og det ene og det andre. Det jeg skal ha morgensamlingen om dag er litt hundekjøring og litt av hvert. Og så skal vi rappe på slutten. Jeg er litt inspirert av dere. Dere er jo de kuleste elevene som finnes. Så da skal vi se om vi får til dette her da. Skal vi se. Da viser vi først et lite klipp her. Seie tålmodighetsprøven over vidda. Uansett hvilket lune den i, for å komme først i mål. Ja, det var litt liten intro med hundekjøring. Den episoden der burde dere alle sammen se. Den ligger på NRK. Der menn er menn, og kvinner alltid vinner. En veldig bra episode som handler litt om hundekjøring, og det at det faktisk kjønnen konkurrerer likt i hundekjøring. Jenter kan ofte slå gutter, og så omvendt. Det er jo veldig gøy. Så nå har jeg laget en liten film. Den er filmet i går. Så skal vi se om vi får til disse tekniske dubbedingsene her igjen da. Da er vi på igjen. Er dere klare, eller? Og vi snurrer film! God morgen alle sammen! Ja, har dere stått opp, eller? Jeg har akkurat stått opp. Ser sånn ut i hvert fall. Nå skal jeg ut og trene, ja, hvor mange hunder blir det? Vi blir 11 hunder, 11 husker. Så nå har jeg tatt på meg litt ull. Det er snø her ute. Det har kommet veldig mye snø. Jeg har noen hunder som er veldig klar. Er vi klarere enn nok? Skal vi kjøre? Ja, kom da. Ja. Å, det er fint. God morgen. Nei. Har du sovet godt i natt da? Har du sovet godt i natt? Så deilig. Riven! Riven! Oi, nei, ingen kos der. Bare en gutt som gjør kos, det er noe nok. Hei, Sylvie! Ja? God morgen! God morgen! Her har vi Lindy, Selve, hele gjengen. Ja, du kommer og koser deg. Hei, Bimmer! Hei, Bimmer! Ut på tur. Da har jeg med Lindy, som er mamsen, til alle sammen. Så har jeg pakket sleden. Da skal vi på tur. Jeg vet ikke helt hvor vi skal den, om vi drar på langtur eller om vi tar den vanlige turen, vi får se. Det skal være fint når man har nesten karantene, at man kan gjøre litt hva man vil. Ja. Opp, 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 opp.
meter ut med snø. Hundene jobber veldig bra. Det tungt føre. Ja, men jeg gjør jo ingenting da. Jeg bare står her. Bare står bak. Det er så fint med å bo i Herringen at jeg kan kjøre rett ut fra huset. Og så kommer jeg ut i skauen. Her har du masse bra furuskog. Og furu jo da veldig bra til å lage bål. Stort bål. Det litt vind ute. Litt trekk. Litt kaldt på ørene. Kanskje jeg må bytte lue etter hvert. Jeg lurer kanskje på hva jeg tenker på når jeg ute på sånne utflukter. Altså han, Lars Monsen, han snakket til kamera hele tida, og jeg kunne tenke meg at tenk hvis jeg kunne bli sånn kjendis som snakket til TV-kamera hele tida. Jeg merker at når jeg snakket til dere nå, så har jeg null selvtillit. Altså jeg vet nesten ikke hva jeg skal snakke om, jeg blir liksom tom for ord. Så jeg prøver liksom å tenke ut hva jeg egentlig har lyst til å snakke om. Jeg hadde en plan, men en gang jeg slår på start, så bare... Ja, glemmer jeg det. Men jeg står på sleden her da, og koser meg. Livet koser, smiler. I hundespann så har du på en måte et styre eller håndtak du holder i. Så har du den her, som er sånn du setter snø for å holde hunden igjen. Så har vi en brems, en skutematte. Så har vi tau her, som er festet i trær, for å holde hunden igjen. Og i dag har jeg 10 hunder, og så har vi mor da, Lindy, som er 11. hunden. Så 11 hunder lufter i dag. Nå kjører vi opp Svartåsdalen på vei til Sjåmo, der dere var på Liv og Lett der. Det er jo som sagt veldig flott natur. I dag er det ikke sol, men litt sånn fuktig luft. Jeg vil gjerne snakke om det og på en måte grunnen til at jeg kjøpte min første hund da, altså Riven. Hun var min første hund. Jeg har alltid ønsket meg hunden veldig lenge, siden jeg var liten. Men på grunn av mamma og pappa, de har jobbet i Nordsjøen, og jeg har bodd hos mor og bestefar helt siden jeg var 7 måneder gammel, så har jeg ikke kun tatt hund. Å ha hund er jo å ha et stort ansvar. De skal gå tur, trening, mat, de bæsjer, plukker opp drit. Ja, det er mye som henger med hvis du skaffer deg en hund da. Klare? Ja! Måtte bare stoppe litt her. Jeg måtte bæsja litt. Jeg måtte la de få bæsje. Ja, hvor var jeg? Nei, jeg begynte på toppen i 2016, januar. Det var ganske tøft å begynne å jobbe etter du har studert i noen år. Vært fri og gjort hva du vil. Jeg begynte å jobbe. Det tar mye tid av hverdagen din. Du tar ikke tid til deg selv. Så jeg glemte meg selv litt. Og så kjente jeg at jeg måtte ha meg en god venn. Jeg ble sliten i armen. Og så fant jeg at det... Jeg fikk et tips om en hund da, hos jeg kjenner. Hun kan du kjøpe. Uff, det var et stort ansvar, så jeg spurte om jeg kunne få låne Riven da, i en uke. Bare for å teste da, hvordan det var å ha en hund. Så tok jeg meg på tur og sto opp grytidlig hver morgen, gikk tur. Men det som på en måte gjorde at jeg valgte å ha henne, var at hver gang jeg kom hjem på jobb, så var det noen som var veldig glad for å se meg. Hun var så glad, og halen gikk i ett, og det var bare kos. Altså, jeg har aldri hatt henne før, og tenkte at det kan være vanskelig. Men Riven var nok en veldig vanskelig førstegangshund. Hun var beina og hadde aldri fått et nei. Hun var cirka 4 måneder og har levd som en skikkelig dronning. Men jeg er ikke en som gir meg, så jeg måtte bare kjøre på. Hvis du vet, så vet jeg tilbake. Altså her er det mann mot mann, altså. Så året gikk. Jeg hadde det mye bedre med meg selv. Jeg hadde noen å komme hjem til. Jeg hadde en grunn til å reise hjem.
Og det, jeg vet at veldig mange på en måte ofte får feil å reise hjem, så nei, riven var da min grunn til å reise hjem. Så jeg, ja, året gikk, jeg fikk låne en annen hund, og så hvor bra riven hadde det med en god kompis. Så da fant jeg ut at Nanook, han vil ha. Han var også en sånn omplasseringshund, han var hentet av politiet i Oslo. Han het egentlig, hva var han? Lucky. Men så fant jeg ut at, nei, han heter Nanook. Nanook, det betyr søt og snill på grønlandsk. Og han er jo bare søt og snill, han er jo bare gullig og gullig. Lille gutt. Men han skulle nok egentlig het Ferdinand. Ferdinand skulle nok kjenne kanskje de historiene om oksen. Som er liksom så snill da. Men så setter jeg på en korke et eller annet på svensk, kan ikke så godt svensk. Så setter jeg på en bie og blir helt hysterisk. Så kan man se hvem som er fremst der, det er noen nok. Ah, går fort her nå. Ah. Herregud. Jeg må jo kjøre hunden også, jeg kan ikke bare prate med dere. Vent litt, ha det! Nå har det begynt å blåse opp. Ja, det blåser kanskje 10 sekundmeter. Litt småkalt, men det går bra. Når du er på tur, så er det viktig å kose seg. Jeg bakte boller i går. Skikkelig gode kanelsnurrer. Jeg skal legge ut oppskrift, så kan dere bake det i dag, vet du. Så kan du ha med kanelsnurr på tur i morgen. Ja, det var da en liten filmsnutt. Henger det med fremdeles? Ja, bra. Ja. Tenkte jeg at jeg skulle også vise dere en liten filmsnutt fra Børgefjell. Den har vi, skal vi se, nå må jeg tilbake den og jukse jeg litt her, vet du. Da må man trykke på den. Nei, jeg har da vært med elevene i høst i Børgefjell, og jeg har veldig lyst til å vise dere hvor fint det var i Børgefjell. Skal vi se her. Nå har vi ganske mange... Helsikken. Hvor er du? Børgefjell. Børgefjell. Hvor er du? Børgefjell. Hadde den i stad, vet du. Er dere klare? Det er da en fantastisk film av vakker natur. Ikke så langt unna skolen. Full skjermodus. Da kjører vi på. Oi, det var slutten. Vi må starte på nytt da. Light of thunder, spark to each other, lift me higher, sky.
Var ikke det fint I Børgefjell? Jeg savner Børgefjell veldig mye, og jeg savner selvfølgelig friluftslivgjengen veldig mye. Jeg håper dere har det veldig fint der dere der. Selvfølgelig det gjelder hele skolen også, men jeg savner også friluftsliv. Jeg lovte dere rapp på slutten. Dere klare for litt skikkelig fet musikk? Og jeg skal rappe, og dere må rappe, alle sammen. Dere klare for litt skikkelig norsk kvinnelig hiphop. Det I hvert fall jeg. Skal vi se. Attitude problem. Har dere hørt den før, eller? Ok. Da vi klar. Skal jeg få her. Hva Isabel hvis du skal se hei Lille Nikonga, har du noe lønning, store gutter? Faktisk store gutter, de nekter kredd I is sammen har hatt klips, MOP og masse AC mini beats kan ikke anmelde rett, uten å følge din mat Nissefar, jeg driver når jeg spør seg litt på festival Disse rapperne så solgte vil ikke gi meg respekt Smis kaga da din kaba, Marie Antoine Fjordland rappere, jeg spiser de helt ærlig Det
skylder deg en tjeneste. Du dronner du nå, du behøver en lik, er det jeg som er det? Yes, folkens! Det var det! Skal vi se om vi kommer oss tilbake igjen da? Nei! Åh, helt, helt svett! Det var det jeg hadde i dag på morgensamlingen. Håper dere... Håper ikke ler alt for mye av meg, men heller med meg. Nei, nei det var en interessant måte å ha morgensamling på. Etter morgensamling så er det aktivitetstime, så da må jeg legge ut snart en liten link på lenger opp på Facebook, hva dere kan gjøre, litt tips og triks og sånn. Så frem til da så får du ha en veldig fin dag og kos dere hjemme. Ha det!